Hallo, hallo, denne Dixio, og velkommen tilbake til Himmelfabrikken. Vi skal ta Witherboss igjen, folkens. Dette her blir litt spennende, for saken er at jeg har bare tenkt å bare kaste meg ut i det. Jeg husker ikke helt en gang hvordan jeg lagde den Witherboss-maskin-tingen min, så dette her skal bli litt sånn spennende å se om jeg får til det hele tatt. Men jeg tenkte jeg bare skulle ta det litt på sparket, for da er det litt mer spennende. Først og fremst vil jeg bare sjekke at jeg ikke har Nethers der. Nei, jeg har ikke Nederstar. Saken er at jeg trenger den. Det hadde vært litt dumt hvis jeg hadde hatt det og sånne ting. For saken er at i forrige episode så drev vi og prøvde å få denne her, som jeg har kalt det X, opp til Reinforced X. Nå er jeg på Reinforced 7. Der er VII, som er 5 pluss 2, som da er 7. 8, 9, 10. Vi trenger altså 3 til. Og sånn jeg forstår det, så skal du kunne legge en nederstar til denne her, og da skal du kunne hive på flere modifiers. For grunnen for at jeg ikke kan oppgradere denne her med mer reinforce nå, er det at det er rett og slett ikke nok modifiers der er fullt. Så vi trenger 3 modifiers til. Og jeg tror dette her borte skal gi oss det nå. Så jeg trenger bare et par ting. Jeg trenger sticky piston. Skal vi se om jeg husker... Nei, jeg må slutte å søke der nede. Skal vi se... Bare håper jeg husker hvordan jeg gjorde dette her. Hvor har jeg gjort et stikk i pisten da? Vi bruker en sånn med, og der har vi pisten. Ok. Og så bilder oss one tag der. Ok, jeg har begynt på en plattform her borte. Som sagt, jeg husker ikke helt eksakt hvordan jeg gjorde dette her, men jeg tror det var noe sånn som dette her. Hvis jeg bare utvider denne her, bare for å være på den sikre siden, så var det, hvis jeg bare gjør sånn, så var det en stikk i pisten i midten, og så må jeg fjerne den, sånn. Og så skal vi ha Reinforced Obsidian nedi her. Sånn, sånn og sånn. Og så skal vi ha leveren, den skal stå der. Ja. Hvor høyt opp var det da? Å gud, jeg husker jo ikke dette her, jeg vet du. Jeg husker jo ikke dette her, jeg. Var det 2 opp, eller var det 3? Å nei, jeg husker ikke. Ok, jeg må bare se hva som ser mest rett ut. Sånn. For da blir han pushet opp. Ja, jeg tror det var denne høyden. Jeg håper det er denne høyden. jeg håper virkelig det er denne høyden her. Hvis det ikke er denne høyden her, så har jeg et problem. Men skal i hvert fall gjøre sånn som dette her. Sånn, sånn. Kan dette stemme? Kan dette her stemme, folkens? Eller er dette feil høyde? Jeg tror det er rett høyde. Jeg trenger også noe sånn som dette her, oppå her, for å holde han fast. Jeg tror bare det var sånn som dette. Altså, for nå har jeg jo brukt opp alt obsidian nå, eller reinforced obsidian. Så jeg tror dette skal stemme hvis jeg nå henter soul sand. Det kan være det går veldig galt nå, Oluf. Så hold fast. Skal vi se. Soul sand. Jeg trenger 1, 2, 3, 4. Det betyr at hvis jeg nå grabber den... Skal jeg flytte litt på mikrofonen min her også, sånn. Hvis jeg nå setter den der, sånn, sånn, oi. Det ble litt feil plass det. Jeg vil at du skal der. Noe sier meg at denne her er et takk for lavt. Jeg har fjernet en sånn blokk nå, men vet du hva? Det er noe som sier meg at det var 3 i høyden, så jeg tror faktisk at det her stemmer jeg. Jeg tror det skal være denne høyden. Jeg tror faktisk at dette her er nok. Vi prøver. Går det galt, så går det galt. Ok, så da må jeg sette den på plass der, og så må jeg dra i spaken, og så stikke av. For det kommer til å sprenge. Åh, hvis han kommer seg løs nå, da er det bye-bye. Oluf står og ser på. Er du klar, Oluf? Dette her, ok. 3, 2, 1, go. Sånn og sånn. Ja, det ser ut til å stemme. Det ser ut til å stemme når det gjelder høyden. Hold litt avstand, Oluf. Hold litt avstand. Jeg skal ha klart svaret mitt her. Sitter han fast? Jeg tror han sitter fast. Ok, good. Good, dette her funker. Dette her funker. Da må jeg bare ta liv av han. Å nei, dette er ikke bra. Dette er ikke bra. Dette er langt ifra bra. Dette er så dumt. Oi, dette er dumt. Oi. Kom igjen. Kim vinner her. Nei, jeg mistet luten, tror jeg. Jeg tror jeg mistet luten. Gud. What? No!
Oluf, kan du komme og hente meg? Ups! jeg feilet litt, jeg, folkens. Oi da! Oi, skal vi se, kobbel. Jeg trenger masse kobbel. Masse kobbel, for nå må jeg... Nå kan jeg ikke fly. Oi da. Dette her er jo ikke bra. Vet du hva, jeg tror jeg faktisk trenger mer kobbel enn dette også. Jeg tar med meg mer i tilfelle. Men problemet er jo det da, at jeg tror faktisk ikke jeg fikk Netherstar, som var hele poenget. Jeg skulle ikke tatt dette på sparket allikevel. Jeg har ikke truffet noe her, var dette det noe så ødelagt? Nei, det ser bra ut. Det ser greit ut. Ok, så da må jeg... Åh, gud, dette her er skummelt. Nå er vi tilbake til steinalderen her. Men det går bra. Ikke få panikk. Full kontroll. Da begynner å bli litt mange sånn death points her nå. Ting har gått litt galt i det siste. Jeg skulle liksom være skikkelig effektiv på denne her achievement-booken, jeg. Men det var ikke så lett. Vent litt, om det står en med buer på der. Åh, nei. Åh, nei. Oluf, hvis jeg hopper ut forbi, kommer du til å redde meg da? Eller blir du der oppe? For det så jo ut som han faktisk prøvde å redde meg. For det må jo være en grunn hvorfor han fløy der til, liksom. Så det vi skal gjøre først og fremst her, vi skal opp der til. For vi skal slå det skjelettet vekk. Vet du hva, jeg fulgte ikke med på livet mitt en gang når jeg slåss mot den der. Jeg bare slåss. Kom ikke! Det var close! Det var alt for close! Skal vi se. Kan du hjelpe meg litt, Oluf? Kan du faktisk hjelpe meg litt her? Hallo, drage mister? Kan jeg få hoppe opp på deg? Nei, skal jeg ikke få lov til det nå? Ja, men hva i alle dager? Hva hvis jeg detter ned her da? Kommer han og henter meg? Nei. Skal vi se, hvor er graven min? Graven min er her oppe. Skal vi se. Det var ikke dette jeg skulle gjøre denne episoden her. Der, folkens, holdt det faktisk på å gå skikkelig galt. For der kunne jeg ha mistet armene min, tror jeg. Jeg hadde panikk. Jeg vet ikke om du la merke til det. Men jeg hadde veldig panikk. Ok. Å, dette var litt ekkelt å være tilbake til å ikke kunne fly. Jeg følte meg så veldig utrygg. Sånn, og der har vi gravstøtter. Fikk jeg alt? Please, jeg har armene mine. Ja, yes, jeg har alt. Åh, men, jeg har ikke fått Netherstar. Så det betyr... Det betyr at jeg er nødt til å prøve å ta bossen en gang til. Hvorfor kom han seg løs? Det lurer jeg på. Ikke kom i veien du nå da, Oluf. Stikk av. Nei, oi, oi da. Oi, pang, sa det. Kan du slutte? Nei, ikke det. Jeg fikk en pluss en modifier på denne her. Om jeg kan gjøre denne her om til... Om jeg får strid... Nei. Eller vent litt. Åh, vent litt nå! Hvor er basen min? Vent her. Hvordan flyr du oppover? Nei, det var nedover. Hvordan i alle dager flyr du oppover? Oluf, hvordan flyr du opp? Der ja, haha! Ok, jeg tror muligens vi var veldig flaksen her nå. Oi, sant. Oluf! Du! Au, Oluf! Du, altså. Og så ned. Hva er knapp ned da? Der har vi den. Ok, sånn, og så av her. Ok, stå der. Bli der. Jeg skal hente snora. Hvor er snora blitt av? Den er borte vekk, den. Hvem er du? Å, du må ikke skremme meg sånn. Er du helt gal? Ja, takk skal du ha. Takk skal du ha, Oluf. Ta han som kommer der, Odu. Ta han.
Nice. Nå får de møte dragen min, vet du. Nå får de møte dragen min. Ok, så det jeg må gjøre. Hva var det jeg skulle gjøre? Jo, se her. Hvis jeg nå tar diamond. Sånn. Og så tar jeg gold. Sånn. Jeg tror ikke dette vil funke, men jeg vil prøve. Jeg vil rett og slett bare prøve. For saken er at hvis jeg hiver den inn der nå og gjør sånn, så kan jeg få mer. På grunn av vi fikk en ekstra modifier nå. Ikke sant? Kan jeg ta enda mer på ho? Nei. Jeg kan ikke ta mer. Men hvis jeg nå legger den der og den der, så skal jeg kunne legge på mer. Da er vi på 5, og det var det. Ok. Hvem er du da? Gå vekk! Ok. Ok, så sånn gikk dagen i dag, ja. Flott. Lys der. Der. Så må vi lyse oppe her. Gå vekk! Ja, men! Dø da! Ja, men! Åh, Oluf! Hva skal du... Dragen, synes jeg bare er veldig irriterende i Sky Factory. Hvor er det skjelettet her nå da? Jeg hører deg, der er du. Ja, Oluf, nå må du gi deg med det og plukke meg opp! Jeg trenger ikke hjelp ifra deg nå! Hvordan er han der nede da? Stressa, jeg er litt sånn smått stressa. Bittelitt stressa jeg nå. Ok. Jeg vet ikke hvorfor han kom seg løs. Jeg trodde det der skulle holde. Men det kan være at det var det som sprengte vekk, og at det var derfor han kom seg løs. Så kanskje jeg skulle ha bygd det i noe litt kraftigere. Hvordan var det jeg lagde reinforced? Skal vi se reinforced? Obsidian. Det er altså... Oi. Det var jo så dyrt dette her. Det var jo masse stil og greier. Masse stil... Å nei. Men, jeg tror obsidian tåler litt mer enn stein. Jeg skal ha den... Det kan være at denne episoden her bare er kaos. Og at vi ikke får til noe som helst. Men jeg gir det et forsøk til. Jeg må gå og hente Soul Sand. Og så trenger jeg nye Wither Skulls. Men prøv igjen. Jeg håper det funker denne gang. Og jeg ser at sverdet mitt er jo nesten ødelagt. Nå sprengte hvertfall ikke den opp forbi han der. Nå fikk han fast. Nå vet du. Nå sitter han fast. Nå var det jo plutselig ingen problem. Det er nesten sikkert lyst til å tegne til. Vet du hva vi skal tegne til med? Ingen problem. Enkelt. Få det til, jeg. Bare ignorer alle de der death markers og alt den brua jeg har lagt i cobblestone og sånne ting. Så er det bra dette her. Og så sånn og sånn. Dette her er helt perfekt, Oluf. Dette er helt perfekt. Nå har vi funnet den beste måten å ta den på, tror jeg. Han sitter fast, så dette funker. Dette funker bra. Kom igjen. Ingen problem. Nå har vi to netherstars. Vi skal ta en til. Jeg må bare sjekke etter det. Det er sprengt vekk nå igjen. Nei, der. Ok. Så problemet var rett og slett det at han kom seg løs på grunn av cobblestone og forsvant. Det var det som skjedde. Hvorfor mister du så lite liv? Nei, sverdet mitt ødelagt. Jeg bruker pickaxen. Ok. Jeg tror man har lekt nok med døden nå. Jeg tror jeg gir meg der. Før det går skikkelig galt. Så, se det her, vi har fått nederst der. Da! Skal vi prøve å lage Reinforced X-tool. Alt det der bare for den achievementen, det er kaos i under to episoder her nå. Ok, så hvis jeg nå legger den inn der, tar vekk den, hiver den der. Så får vi mining level boost. What? Er det ikke modifiers? Modifiers remaining one? Jo, du får modifiers. Ok, så sånn. Så hvis jeg nå hiver den der, så er vi oppe på
Hvor mye er vi oppe på nå? Reinforced 5, 6, 7, 8. Reinforced 8. Ja, men jeg får jo fortsatt ikke mer! What? Ok, der har vi Nether Star. Åha! Eple og Diamond Block. Aha, og dette her er... Hva er det for noe da? For the creative types of the map makers in the world, this item is for you. Adds an additional... Ok, vent. Apple. Hvordan er det jeg lager Golden Apple? Er det noe... Åh, det er fullt oppi her, vet du. Det er jo fullt i harddisken. 3, 4, 5, 6, 7, 8 sånne. Legger jeg i en sirkel. Og så et eple i midten. Og da får vi Golden Apple. Og så var det Diamond, var det ikke det? Trenger jeg 8? Jeg trenger ikke 8, jeg trenger bare 1. Ja, ja, samme det. Så da har vi en ekstra modifier. Så da kan jeg gjøre sånn, og så kan jeg gjøre sånn. Og da har vi EX. Det betyr at vi er på 9. Og jeg trenger bare 1 til nå. Jeg trenger kun 1 til. Hvor lager Obsidian hen? Obsidian, hvor er du blitt av? Obsidian. Denne achievementen her var stressende. Den var rett og slett stressende. Men jeg ser jo en ting her nå da. Og det er det at jeg er nødt til å... Hva var det jeg skulle med Obsidian? Jo, det var sånn. Sånn. Jeg trenger en sånn til. Jeg ser det at jeg er nødt til å begynne å tenke litt fremover og planlegge litt på forhånd. Det er nødt til ikke bare å kaste seg ut av dette her, tydeligvis. Ok, så dette her fungerer svært dårlig. Jeg mangler én modifier her nå. Én modifier. Og sånn som jeg forstår det, så er det bare én som gir meg ekstra modifier nå. Og det er... Det er den. Og jeg vet ikke hva det er. Ok, dere må hjelpe meg med den siste der, folkens. For jeg er skikkelig forvirret. Og grunnen for at jeg er skikkelig forvirret da, det var det at jeg har jo sjekket noen videoer. Og der har de lagt en pickaxe på akkurat samme måten, med papir og obsidian hode. Og så legger de på diamond block og diamant, og legger på en nether star, og da har de reinforced 10. Jeg er på reinforced 9. Det er reinforced 10 jeg skal ha, sant? At jeg driver og roter med noe her nå. Der er Reinforced X. Så uansett, jeg må bare gi meg her. Dette her var en veldig, veldig kaotisk episode, men det var veldig gøy. Det var skikkelig gøy. Jeg skal planlegge litt bedre frem til neste episode, sånn at neste achievements ikke blir så veldig, veldig kaotiske, tenker jeg. For det kunne gått skikkelig galt her i dag, faktisk. Trykk like hvis du vil ha mer ifra... Himmelfabrikken, og så blir det Subnautica i kveld. Det kan være at jeg bommer litt på tiden og sånn i dag, på grunn av, ja, jeg har etter vært syk, så jeg er litt sånn av skjema og sånn. Men uansett, trykk like hvis du vil ha mer, og abonner gjerne hvis du vil det. Du finner abonner-knappen ned forbi. Vi ses, folkens. Ta-tam! Åh, det var godt å strekke seg.